Leksjon 1, Jamaica-tur. Jamaica er en veldig vakker øy med mange aktiviteter. Jeg gleder meg veldig til å se det karibiske hav. Du bør absolutt besøke Dunnes River Falls i Ocho Rios. Jeg har hørt at å klatre opp fossen er en flott opplevelse. Du bør også utforske de livlige markedene i Montego Bay. Jeg vil kjøpe litt lokalt håndverk og ferske krydder. Folkene der er veldig vennlige og veldig hjelpsomme. Er det trygt å gå rundt i byen på dagtid? Ja, men du må alltid holde deg i de viktigste turistområdene. Hva er den beste maten å prøve mens jeg er der? Du må prøve jerk chicken med ris og bønner. Jeg skal også se etter ferske tropiske frukter på markedet. Været blir veldig varmt og veldig solrikt. Jeg pakker badetøy og rikelig med solbeskyttelse. Ikke glem å ta med kamera til fotograferingen. Jeg vil fange hvert øyeblikk av den tropiske ferien min. Jeg skal skrive ut flybillettene dine for deg med en gang. Takk for dine gode reisetips, John. Jeg håper du får en flott og trygg reise. Leksjon 2, språklæring. Det er viktig å øve på engelsk hver eneste dag. Jeg prøver å lese bøker og se filmer på engelsk. Du bør skrive ned nye ord og rette dem umiddelbart. Jeg er redd jeg vil glemme det jeg har lært. Gjentakelse er den beste måten å huske på informasjon. Noen ganger føler jeg meg veldig sjenert når jeg snakker med andre. Å gjøre feil er en naturlig del av læringsprosessen. Jeg vil snart høres mer ut som en morsmålstalende. Fokuser på uttalen din og rytmen i ordene. Kan vi øve på en kort samtale om hverdagslivet? Vi kan diskutere planene dine for den kommende helgen. Jeg planlegger å besøke bestemor min og hjelpe henne med å lage mat. Det er en fin måte å øve på å bruke fortid. Jeg skal prøve å bruke 5 nye ord i løpet av samtalen vår. Jeg vil lytte nøye og gi deg tilbakemelding. Takk for at du er så tålmodig med fremgangen min. Du forbedrer deg veldig raskt fordi du jobber veldig hardt. Jeg føler meg mer selvsikker for hver gang vi har en time. Jeg gir deg noen lekser du må gjøre ferdig innen mandag. Leksjon 3, lederegenskaper. Denne rollen krever en person med svært sterke lederegenskaper. Jeg har alltid likt å ta ansvar for laget mitt. Hvilke grep har du tatt for å utvikle lederegenskapene dine? Jeg har deltatt på flere profesjonelle workshops i det siste. Det viser mye initiativ og engasjement. Jeg har også lest mange bøker om vellykket bedriftsledelse. Hvordan håndterer du en konflikt mellom to ansatte? Jeg lytter til begge sider og ser etter en rettferdig løsning. Kommunikasjon er det viktigste verktøyet for enhver leder. Jeg er enig i at klare forventninger bidrar til å unngå mange problemer. Vi trenger noen som kan inspirere andre til å jobbe hardt. Jeg går foran med et godt eksempel og har alltid en positiv holdning. Har du noen gang ledet et veldig stort prosjekt før? Jeg ledet den årlige markedsføringskampanjen for mitt forrige firma. Resultatene av den kampanjen var virkelig imponerende. Jeg er klar til å ta fatt på flere utfordringer i dette selskapet. Jeg vil diskutere søknaden din med de ledende direktørene. Takk for muligheten til å dele min erfaring. Jeg kontakter deg med vår endelige avgjørelse neste uke. Leksjon 4, middagsalternativer. Vi må kjøpe mer grønnsaker til den kommende uken.
Jeg legger til gulrøtter, løk og salat på listen. Ikke glem å legge til litt kylling og pasta til middagsretter. Vi burde også kjøpe litt hvitløk og litt olivenolje. Jeg har lyst til å lage et sunt måltid på tirsdag kveld. Vi kan lage en stor salat med grillet kyllingbrist. Det høres ut som en veldig deilig og næringsrik plan. Har vi nok tomatsaus til pastaretten? Vi har en krukke igjen, men vi burde kjøpe en til. Jeg skal sjekke prisen på fersk fisk i dag. Fisk er en flott kilde til protein i kostholdet vårt. Jeg håper supermarkedet har salg på økologiske sitroner. Sitroner gir en veldig fin smak til mange forskjellige retter. Jeg tar de gjenbrukbare posene fra det lille skapet. Det er viktig å redusere bruken vår av plastposer. Jeg er klar til å gå til butikken akkurat nå. Jeg kjører bilen mens du sjekker listen. Jeg tror vi har alt vi trenger for uken. Jeg skal hjelpe deg med å bære de tunge bagene inn senere. Leksjon 5, kjøkkenseksjonen. Denne butikken har et veldig bredt utvalg av møbler. Jeg liker stilen på disse moderne spisebordene veldig godt. Kvaliteten på treverket ser ut til å være veldig høy. Jeg må finne noen nye plater til leiligheten min. Det hørtes interessant ut. Jeg skal sjekke ut kjøkkendelen neste gang. De har veldig fargerike boller og glasskopper der borte. Jeg ser etter en ny kaffemaskin til kontoret mitt. Denne modellen er veldig populær og veldig enkel å bruke. Jeg skal lese manualen for å se de spesielle funksjonene. Den kan lage både espresso og vanlig svart kaffe. Det er akkurat det jeg trenger til morgenrutinen min. Vi bør også se på de myke håndklærne bakerst. Mine nåværende håndklær er veldig gamle og må byttes ut. Disse blå håndklærne er veldig myke og veldig tykke. Jeg skal kjøpe 4 av dem til gjestebadet mitt. Køen ved kassen er ikke særlig lang. Vi burde betale nå før det blir for travelt i butikken. Jeg er veldig fornøyd med tingene vi fant i dag. Jeg skal hjelpe deg med å pakke dem i handleposene. Leksjon 6, butikksammenligning. Vår nåværende TV er veldig liten og veldig gammel. Jeg ønsker å kjøpe en smart-TV med stor skjerm. Vi bør sammenligne prisene i forskjellige elektronikkbutikker. La oss møtes på lørdag og starte sammenligningen av elektronikkbutikker. Vi kan besøke de 3 største butikkene i byen. Jeg skal sjekke nettanmeldelser for de beste merkene. Noen butikker tilbyr bedre garanti enn andre. Lang garanti er svært viktig for dyr elektronikk. Jeg vil se bildekvaliteten med mine egne øyne. Vi bør også spørre om prisen for hjemlevering. Noen selskaper tilbyr gratis installasjon for nye kunder. Det ville spare oss for mye tid og krefter. Jeg tar med meg notatboken min for å skrive ned prisene. Vi må finne en TV som passer inn i stuen vår. Jeg skal måle plassen på veggen i kveld. Jeg gleder meg til å se filmer på en bedre skjerm. Det vil gjøre hjemmekinopplevelsen vår mye bedre. Jeg ringer deg lørdag morgen for å starte. Jeg vil være klar til å dra presis klokken 10. Leksjon 7, innsettelsestale. Abraham Lincoln var en svært klok og mektig leder. Tallene hans studeres fortsatt av mange mennesker i dag. Han snakket om tragedien under den amerikanske borgerkrigen. Begge sider led mye i den vanskelige tiden. Alle fryktet krigen, og alle forsøkte å avverge den.
Mens innsettelsestalen ble holdt, håpet han på fred. Han ønsket å lege sårene til hele nasjonen. Ordene hans var fulle av medfølelse og et ønske om enhet. Det er et svært rørende stykke historisk litteratur. Hvorfor fortsatte krigen så lenge? Det var svært dype uenigheter om mange sosiale spørsmål. Historien lærer oss at fred krever mye arbeid. Lincoln levde ikke lenge nok til å se hele rekonstruksjonen. Hans ettermæle er fortsatt en svært viktig del av vår identitet. Jeg skal skrive mitt neste essay om hans politiske filosofi. Du finner mange originaldokumenter i skolens arkiv. Jeg skal dit i morgen for å starte min primære forskning. Jeg vil gjerne lese artikkelen din når den er ferdig. Jeg deler det første utkastet med dere neste uke. Leksjon 8. Diskusjonsbegreper. God morgen, jeg er glad vi kan diskutere vilkårene. Takk for at du møtte meg i leiligheten i dag. Hva er dine bekymringer angående den månedlige leieprisen? Jeg lurer på om kostnaden inkluderer vannregningen. Ja, vann og søppeltømming er inkludert i leien. Det er veldig nyttig for min månedlige budsjettplanlegging. Du må betale strøm- og internettregningene separat. Er det en spesifikk regel angående kjæledyr i bygningen? Små hunder er tillatt, men du må betale et depositum. Jeg har en liten katt som er veldig stille og ren. En katt har det helt fint så lenge den holder seg inne. Når forfaller husleien hver eneste måned? Vennligst betal husleien innen den første dagen i måneden. Kan jeg betale med nettbankoverføring? Ja, det er den mest effektive måten å betale meg på. Jeg er veldig interessert i å signere kontrakten i dag. Jeg vil forberede de juridiske dokumentene for din signatur. Jeg gleder meg til å flytte inn i løpet av neste helg. Jeg gir deg nøklene så snart vi er ferdige. Leksjon 9. Finne plassering. Det nye biblioteket har en veldig stor boksamling. Jeg vil finne et rolig sted å studere til eksamene mine. Er det lett å finne biblioteket herfra? Ja, det er veldig nært, og du kan ikke gå glipp av det. Gå ned denne gaten til du kommer til hovedparken. Skal jeg svinge til venstre eller høyre ved den store fontenen? Du må svinge til høyre og gå forbi postkontoret. Er bygningen moderne, eller ser den veldig gammel ut? Det er en veldig moderne bygning med mange glassvinduer. Jeg håper de har en god seksjon for fremmedspråk. De har bøker på over 20 forskjellige språk der. Det er perfekt for engelsk- og spanskstudiene mine. Biblioteket har også gratis datamaskiner for publikum. Jeg tar med min egen bærbare datamaskin for å bruke internettforbindelsen deres. Det er en liten kafé inne hvis du blir sulten. Jeg skal dra dit i ettermiddag for å utforske stedet. Det er et veldig vakkert tilskudd til vår lokale by. Takk for dine veldig klare og enkle instruksjoner. Jeg hjelper deg gjerne med å finne veien dit. Leksjon 10. Uvanlige arter. Charles Darwin var en svært berømt vitenskapsmann og oppdagelsesreisende. Han reiste til mange øyer for å studere lokale dyr. Han fant mange uvanlige fuglearter på reisen sin. Flere av disse fuglene virket nært beslektet med hverandre. Men de varierte i formen på de små nebbene sine. Denne observasjonen hjalp ham med å utvikle evolusjonsteorien. Miljøet påvirker hvordan dyr forandrer seg over tid. Det er utrolig hvordan naturen tilpasser seg ulike utfordringer.
Disse fuglene er nå kjent som Darwins finke. Er det fortsatt mange av disse fuglene på øyene i dag? Ja, forskere besøker fortsatt øyene for å studere dem. Vi må beskytte leveområdet deres mot forurensning. Bevaring er svært viktig for at sjeldne arter skal overleve. Jeg vil se et ekte bilde av disse unike fuglene. Det er en stor skjerm med video i rommet ved siden av. La oss dra dit for å lære mer om historien deres. Jeg skal lese informasjonsskiltene langs gangen. Dette museet er et veldig lærerikt sted for alle. Jeg skal kjøpe en bok om biologi ved utgangen. Leksjon 11. Hold deg til listen. Det er veldig lett å bruke for mye penger på kjøpesentre. Jeg kjøper ofte ting jeg egentlig ikke trenger. Det er best å holde seg til listen sin og ikke gi etter. Det krever øvelse, men med tiden vil du lykkes. Du bør bare ha med deg de kontantene du har tenkt å bruke. Det er en veldig god måte å begrense mine daglige utgifter på. Ikke se på ting som ikke står på listen din. Men annonsene er veldig attraktive og veldig livlige. Markedsføringsselskaper vil at du skal bruke pengene dine raskt. Jeg skal prøve å være mer forsiktig og smart kjøpmann. Du vil føle deg mye bedre når du ser sparepengene dine. Jeg vil spare penger til en ny bærbar PC i år. Da må du være veldig disiplinert med ukebudsjettet ditt. Jeg skriver ned hver eneste krone jeg bruker hver dag. Å holde oversikt over forbruket ditt er en veldig effektiv vane å ha. Takk for dine kloke og nyttige økonomiske råd. Jeg er sikker på at du kan nå målet ditt veldig snart. Jeg starter den nye spareplanen min i morgen tidlig. Jeg skal sjekke fremgangen din på slutten av måneden. Leksjon 12. Kanadiske parker. Canada har noen av de vakreste parkene i verden. Jeg vil se fjellene og de store blå innsjøene. Det finnes mange forskjellige typer ville dyr der. Disse 4 kanadiske nasjonalparkene utgjør et stort område. De utgjør 14 300 kvadratkilometer. De 4 parkene ligger alle i Rocky Mountains. Du kan se bjørner, elg og mange ørner på himmelen. Er det mulig å campe i parken om sommeren? Ja, men du må reservere plass mange måneder i forveien. Jeg vil gå tur på stiene i nærheten av isbreene. Du må ta med varme klær fordi det er veldig kaldt. Luften i fjellene er veldig frisk og veldig ren. Det er et perfekt sted for folk som elsker friluftsliv. Hvordan reiser vi mellom de forskjellige parkstedene? Du bør leie en bil for å se alt i ditt eget tempo. Jeg skal se etter et kart over hele fjellkjeden. Vi kan planlegge en 2 ukers tur i juli neste år. Jeg gleder meg veldig til å besøke et så naturlig sted. Jeg finner de beste hotellene i nærheten av parkinngangen. Leksjon 13. Sommerrommet. Alexander Graham Bell er mest kjent for telefonen. Han tilbrakte mange av somrene sine i provinsen Nova Scotia. Han bodde på en vakker øy som het Cape Breton. Øya minnet Bell om hjemlandet hans, Skottland. Nå hadde han plass til å gjøre jobben sin om sommeren. Han utførte mange eksperimenter med drager og fly der. Han elsket det fredelige miljøet langs den kanadiske kysten. Det er viktig for en forsker å ha et stille sted. Hjemmet hans er nå et svært populært nasjonalt historisk sted. Kan turister besøke huset der han bodde og jobbet? Ja,
Det finnes et stort museum dedisert til livet hans. Han var en svært kreativ mann med mange forskjellige interesser. Han jobbet også veldig hardt for å hjelpe døve. Hverken moren eller kona hans kunne høre. Denne personlige forbindelsen påvirket hans mange oppfinnelser. Jeg vil se de originale modellene av de første maskinene hans. Vi kan besøke museet i løpet av neste sommerferie. Nova Scotia virker som et veldig interessant sted å besøke. Jeg skal bestille en omvisning på det historiske stedet for oss. Leksjon 14. Bestemors ting. Du har funnet mange interessante ting i de gamle eskene. Bestemoren min sa at jeg skulle beholde det jeg ville. Ga hun deg noen spesifikke råd om disse tingene? Hun sa at alt var skrot og ikke særlig verdifullt. Jeg tror denne gamle klokken faktisk er en veldig sjelden antikk. Den fungerer fortsatt perfekt etter så mange år i mørket. Denne boken med gamle brev er også en svært stor skatt. De ble skrevet av bestefaren min under den store krigen. Du bør ta vare på disse tingene for å huske din familiehistorie. Jeg skal rengjøre dem nøye og sette dem på en hylle. Historien er mer personlig når den kommer fra slektningene dine. Jeg er veldig glad for at de ikke kastet dem. Noen mennesker innser ikke verdien av sin egen fortid. Jeg skal vise disse brevene til barna mine en dag snart. Det er en flott måte å formidle familiehistoriene dine på. Har du noen gamle skatter hjemme hos deg, John? Jeg har et gammelt kamera som tilhørte faren min. Du bør ta den med neste gang du besøker meg. Jeg skal vise deg hvordan du bruker den til å ta et bilde. Leksjon 15. Tilgjengelige drosjer. Jeg beklager så mye at flyet ditt ankom så sent. Jeg var bekymret for at jeg ikke ville finne skyss-hjem. Heldigvis var det drosjer tilgjengelig ved hovedutgangen. Så jeg trengte ikke vente lenge i den kalde natten. Flyplassen er vanligvis veldig travel på denne tiden av døgnet. Taxisjåføren var veldig høflig og kjørte veldig trygt. Måtte du betale en veldig høy pris for turen? Prisen var rimelig fordi jeg brukte mobilapp. Teknologi gjør det mye enklere å reise enn før. Jeg er veldig sliten, og jeg vil sove nå. Jeg skal bære den tunge kofferten din til inngangsdøren. Takk for at du ventet på meg på denne sene tiden, John. Jeg ville forsikre meg om at du kom trygt hjem. Jeg ringer deg i morgen etter at jeg har hvilt meg en stund. Sov godt, og ikke bekymre deg for arbeidet ditt. Jeg håper været er bedre til neste flytur. Værmeldingen sier at solen vil skinne i morgen. Det er gode nyheter for helgeplanene mine. Vi sees på kontoret mandag morgen. Leksjon 16. Enklere matlaging. Jeg har laget mat mye oftere hjemme i det siste. Hva var et lite kjøp som gjorde matlagingen enklere for deg? Jeg kjøpte en veldig skarp grønnsakskreller forrige uke. En god piler kan spare deg for mye forberedelsestid. Det er mye raskere enn å bruke en vanlig kjøkkenkniv. Jeg kjøpte nylig en liten digitalvekt til bakingen min. Å måle ingredienser etter vekt er mye mer nøyaktig. Kakene mine smaker mye bedre nå enn de gjorde før. Jeg har også lyst til å kjøpe en liten presse til fersk hvitløk. Det er et veldig nyttig verktøy for å lage pastasaus. Kjøkkenutstyr trenger ikke være veldig dyre. Enkle verktøy er ofte de mest nyttige på kjøkkenet.
Jeg liker å lære nye oppskrifter fra internett hver dag. Matlaging er en veldig avslappende hobby etter en lang arbeidsdag. Jeg inviterer deg på middag for å prøve den nye retten min. Jeg blir veldig glad for å smake på hjemmelaget mat. Jeg skal forberede alt for oss førstkommende fredag. Jeg tar med en fersk dessert så vi kan dele. Jeg gleder meg til en veldig hyggelig kveld. Leksjon 17. Å uttrykke interesse. Du burde være veldig stolt av det nye jobbtilbudet ditt, Anna. Jeg vil be om noen flere fordeler før jeg signerer. De kan utgjøre en stor forskjell i hverdagen din. Jeg vil be om 2 ekstra feriedager. Har du også uttrykt interesse for disse fordelene? Jeg vil nevne dem under møtet mitt med sjefen. Du bør også spørre om muligheten for fjernarbeid. Å jobbe hjemmefra 1 dag i uken hadde vært perfekt. Mange moderne bedrifter er svært fleksible med arbeidstidene sine. Jeg er litt nervøs for å be om mer penger. Du har mange ferdigheter som er verdifulle for dette firmaet. Jeg vil være profesjonell og veldig tydelig på mine behov. Det er bedre å forhandle nå enn å vente til senere. Takk for støtten og de nyttige rådene. Du fortjener en kontrakt som gjør deg veldig lykkelig. Jeg ringer deg etter møtet for å fortelle deg nyhetene. Jeg er sikker på at du vil få et veldig godt resultat. Jeg føler meg mye mer forberedt på samtalen nå. Jeg venter på at du ringer i ettermiddag, Anna. Leksjon 18, midgang 5. Dette supermarkedet er veldig stort og litt forvirrende. Jeg har funnet melet og de ferske økologiske eggene. Perfekt. Kan du vise meg hvor det hvite sukkeret er? Selvfølgelig er den i gang 5 ved siden av melet. Jeg må også finne litt mørk sjokolade til kaken. Bakeutstyret er plassert i samme område. Er det salg på smør denne uken i denne butikken? Ja, hvis du kjøper 2 pakker, får du rabatt. Jeg tar 2 pakker fordi jeg baker veldig ofte. Vi burde også kjøpe noen friske jordbær til toppen. De er plassert i frukt- og grøntavdelingen foran. Jeg håper de er søte og veldig modne i dag. Jeg skal sjekke etikettene for å se utløpsdatoene. Det er viktig å bruke de ferskeste ingrediensene til baking. Kaken vår blir den beste på festen i morgen. Jeg gleder meg veldig til å starte forberedelsene i kveld. Jeg skal hjelpe deg med å blande røren på kjøkkenet. Takk for at du hjalp meg med å handle disse varene. Jeg møter deg ved kassen om 10 minutter. Leksjon 19, deilig frokost. Jeg er veldig sulten etter den lange turen vår i morges. Menyen på denne kafeen har mange fantastiske valg. Hva vil du bestille til frokost? Jeg liker egg, bacon og litt fersk sesongens frukt. Det hørtes deilig og mettende ut i dag. Jeg skal også ta et stort glass appelsinjuice. Jeg foretrekker å ha pannekaker med mye lønnesirup. Vil du også ha litt varm kaffe? Ja, en kopp svart kaffe er perfekt for meg. Atmosfæren her er veldig koselig og veldig stille. Det er et flott sted å starte feriehelgen vår. Jeg vil besøke det lokale museet etter at vi har spist ferdig. Der er det en ny utstilling om oldtidshistorie. Jeg liker å lære om hvordan folk levde før i tiden. Maten vår kommer til bordet vårt akkurat nå.
Alt ser veldig friskt ut og lukter veldig godt. Jeg betaler regningen som en spesiell belønning til deg. Det er veldig snilt av deg, tusen takk. Jeg er glad for å dele denne morgenen med deg. Leksjon 20, hardt arbeid. Jeg er ferdig med å rette den avsluttende historieoppgaven din, Anna. Jeg brukte mange timer på research på bybiblioteket. Vel, først vil jeg anerkjenne den harde innsatsen din. Jeg ville forsikre meg om at alle faktaene mine var korrekte. Din dedikasjon til emnet er veldig tydelig for meg. Jeg syntes temaet Den industrielle revolusjon var veldig interessant. Du forklarte de sosiale endringene på en veldig enkel måte. Jeg har også lagt ved flere kart og noen gamle fotografier. Disse visuelle hjelpemidlene gjorde presentasjonen din mye mer effektiv. Jeg er veldig glad for å få en så positiv karakter. Du har et naturlig talent for å analysere historiske hendelser. Jeg håper å studere historie på universitetet neste år. Du bør absolutt søke om stipendprogrammet snart. Jeg vil be om et anbefalingsbrev fra deg. Jeg ville være beæret over å skrive et brev til deg, Anna. Takk for din konstante veiledning i løpet av dette semesteret. Det er en glede å ha en så engasjert elev. Jeg kommer til å fortsette å jobbe hardt i alle timene mine. Jeg gleder meg til å se din fremtidige akademiske suksess. Leksjon 21, vårblomster. Været blir endelig mye varmere denne uken. Jeg er veldig glad for at vinteren endelig er over nå. Jeg elsker også våren med blomstene som springer ut. Kirsebærblomstene er veldig vakre og veldig rosa. Jeg kan høre fuglene synge i de høye, grønne trærne. Alt føles veldig friskt og fullt av nytt liv i dag. Vi burde ta en lang tur i fjellet snart. Jeg har lyst til å ta noen bilder av de ville blomstene der. Våren er den beste tiden for utendørsfotografering, synes jeg. Har du en favorittblomst, John? Jeg liker veldig godt den knallgule fargen på solsikkene. Jeg foretrekker den søte lukten av de hvite jasminblomstene. Naturen har så mange forskjellige farger å vise oss nå. Det får meg til å føle meg veldig energisk og veldig glad. Vi burde sitte på denne benken og nyte utsikten. Det er en veldig fredelig idé for en fredag ettermiddag. Jeg skal hente litt vann til oss fra fontenen. Takk, solen er ganske sterk i dag. Jeg skal nyte den friske luften i noen minutter til. Leksjon 22, alpint ski. Fjellene i videoen ser veldig bratte og farlige ut. Folk kan kjøre på ski nedover en bakke i høy hastighet. Mange synes slalom er veldig spennende. Det krever mye balanse og mye mot. Jeg ville vært for redd til å kjøre så fort på snøen. Profesjonelle skiløpere trener i mange år for å være trygge. De bruker spesielle hjelmer og vernebriller for å beskytte seg. Landskapet i høyfjellet er helt fantastisk. Jeg foretrekker å bo på hytta med litt varm kakao. Det er en mye tryggere måte å nyte vintersesongen på. Har du noen gang prøvd å stå på ski i en liten bakke før? Jeg dro dit en gang da jeg var en veldig liten jente på skolen. Jeg vil gjerne vite om bakken ikke er for bratt. Vi kunne ta et nybegynnerkurs sammen neste januar. Det høres ut som en morsom og veldig aktiv vinterplan. Jeg skal se etter et skianlegg som er i nærheten av oss. Jeg skal sjekke prisene for leie av utstyr.
Jeg håper vi ikke faller ned for mange ganger. Jeg vil være veldig forsiktig når jeg lærer meg den nye ferdigheten. Leksjon 23. Operasjonsstue. Vi må sørge for at alle instrumentene er svært sterile. Jeg har sjekket listen. Alt er klart nå. Legen og sykepleierne vil være travle på operasjonsstuen. De skal snart gjøre seg klare til å utføre operasjonen min. Vennligst sjekk pasientens hjertefrekvens en gang til. Pasienten er stabil og klar for prosedyren. Vi må jobbe raskt og med veldig høyt fokus. Jeg vil hjelpe deg med verktøyene underveis. Tydelig kommunikasjon er viktig i dette høypressede miljøet. Jeg er forberedt på å følge alle dine medisinske instruksjoner. Operasjon bør ta omtrent 2 timer å fullføre. Jeg vil overvåke pasientens pust i løpet av den tiden. Vi har et veldig dyktig team som jobber med oss i dag. Jeg har tillit til at de kan hjelpe denne personen. La oss begynne med de siste forberedelsene til operasjon. Jeg skal slå på de spesielle lysene i rommet nå. Alle må forholde seg rolige og svært profesjonelle i dag. Jeg er klar til å begynne når du er klar, doktor. Jeg skal lede teamet gjennom det første steget nå. Leksjon 24. Nye steder. Jeg har tenkt på vår neste ferie sammen. Jeg elsker absolutt å utforske nye steder med deg, John. Hvor har du tenkt på vår neste store tur? Jeg vil gjerne besøke de historiske byene i Italia. Det høres ut som en flott og veldig romantisk idé. Vi kan se de gamle ruinene og spise deilig pasta. Jeg vil besøke museene i Firenze. Vi burde også ta en båttur i Venezia. Italia har en veldig rik historie og en vakker kultur. Jeg skal begynne å lete etter de beste flyprisene i dag. Vi bør reise om våren når det ikke er for varmt. Det er en veldig smart måte å unngå de store folkemengdene på. Jeg skal se etter et lite hotell i nærheten av sentrum. Jeg vil lære noen grunnleggende italienske ord før vi drar. Å lære det lokale språket er en svært respektfull ting å gjøre. Jeg skal kjøpe en liten parlør så vi kan studere sammen. Vi kommer til å ha en fantastisk tid med å utforske et nytt land. Jeg gleder meg veldig til å begynne å planlegge denne reisen. Jeg sparer litt penger hver måned til ferien vår. Leksjon 25. Hjemmebakeri. Du har alltid vært en veldig talentfull baker, Anna. Jeg vurderer å starte et hjemmebakeri i sommer. Det hørtes deilig ut. Hvordan har du tenkt å starte? Jeg begynner med å selge brødet mitt på det lokale markedet. Du bør også opprette en side på sosiale medier for bestillinger. Det er en flott måte å nå ut til flere mennesker i byen. Jeg kan hjelpe deg med å designe en profesjonell logo for merkevaren din. Takk, det hadde vært en veldig nyttig gave for meg. Hva skal navnet på den nye lille bedriften din være? Jeg tenker å kalle den Annes søte herligheter. Det er et veldig fengende og minneverdig navn for et bakeri. Jeg vil fokusere på kun bruke sunne og økologiske ingredienser. Mange kunder foretrekker å kjøpe fersk mat av høy kvalitet. Jeg baker alt på mitt eget kjøkken hver morgen. Du må sjekke lokale lover for salg av mat hjemmefra. Jeg skal ringe kommunen i morgen for å spørre om råd. Jeg er sikker på at bedriften din vil bli en stor suksess. Jeg gir deg en gratis prøve av den nye kaken min. Jeg vil være din første og mest lojale kunde, Anna.